Hei, nå har vi da laget en lysbildepresentasjon og er klar til å kjøre den, så er det flere måter å gjøre det på. Helt nede til høyre så kan man velge lysbildefremvisning, eller vi kan gå på menyen her oppe som heter lysbildefremvisning. Her har vi valgt å starte fra begynnelsen, eller hvis vi står midt inne i presentasjonen, så kan vi velge fra gjeldende lysbilde. Da vil den begynne med det lysbildet som det første. Her er flere valg, vi skal ikke gå gjennom alle. Jeg vil også nevne at man kan spille inn lyd på presentasjonen sin og ta det opp som en video. Bare for å demonstrere så tar jeg denne fra begynnelsen av. Her ser vi overgangene som jeg valgte. Og nå vil vi se animasjonene som var lagt inn på dette lysbildet. Når jeg er ferdig å gå gjennom presentasjonen, så trykker jeg bare ESC-tappen, altså Escape-tasten på tastaturet. Eller jeg kan høyreklikke og velge avslutt fremvisning. Når jeg kommer til siste lysbilde, så vil den automatisk avslutte presentasjonen. Det er også noen andre praktiske tips som kan være greie å ha. Hvis jeg nå har gått gjennom presentasjonen, av og til ønsker man å kunne dele dette ut på papir til elevene sine. Da kan man gå på fil og skrive ut. Som standard så foreslår han å bruke en lysbilde per ark, og det er ikke alltid du trenger det. Her kan jeg da velge å skrive ut, ikke hel side, men en serie med for eksempel 2, 4 eller 6 lysbilder per ark. Da får jeg en forhåndsvisning av hvordan det ser ut. Ofte vil det være godt nok til at man kan lese innholdet, og man sløser ikke med papir. En annen mulighet er å velge det som heter lysbilde med notatfelt. Det har elevene mulighet til å se lysbildet og lage sine egne notater underveis gjennom presentasjonen. Du kan også velge notatside. Da får du lysbildet og de notatene foreleseren har lagt inn for seg selv. Du kan også velge disposisjon. Og da ser vi ikke hvert lysbilde, men bare teksten som hører til de ulike lysbildene.